Jeg har hørt mange muslimer si at det er merkelig at nordmenn ikke i høyere grad er seg bevisst sin kultur og ønsker å hegne om den. Og noen muslimer sier at de ikke kan forstå at nordmenn ikke eier æresbegreper knyttet til kultur og ikke minst familie og klan. Jeg har sagt det mange ganger før, men det kan visst ikke gjentas for ofte. Mange innvandrere, ikke minst muslimer, som svært ofte har sine røtter i fallerte eller dårlig fungerende stater, og som har et grunnleggende tankegods som reflekterer egne erfaringer fra familie, storfamilie, klan, har store problemer med å forstå at det er rasjonelle grunner til at Norge og nordmenn fungerer som de gjør. Velferdsstaten kommer ikke ut av intet. Den er utviklet på basis av flere hundre års erfaring. Erfaring som ikke eksisterer i de fleste land ikke-vestlige innvandrere kommer fra. Manglende nasjonsfølelse kombinert med meget sterk familie- og klanfølelse og med et sterkt autoritært, patriarkalsk og hierarkisk baserte æresbegreper gjør at det for mange med innvandrerbakgrunn er svært vanskelig og for noen øyensynlig umulig å egentlig forstå det norske samfunnet. Et stikkord i denne sammenheng er det autoritære versus det demokratiske tankesettet. Selvfølgelig er nordmenn villige til å stå opp for sine kultur og sine æresbegreper. Og hvis noen seriøst vil prøve å ta dem fra oss, så er jeg 100% sikker på at alle nordmenn vil ta den kampen. Det er på tide at det gjøres langt mer, og ikke minst i skolen, for å få barn med innvandrerbakgrunn til å forstå hva norsk europeisk kultur er for noe. Og da er det av spesiell viktighet å lære barna om de prosesser som skjedde for å utvikle demokratiet og demokratiske prosesser på den norske velferdsstaten. Dessverre ser det ikke ut til at skolen tar sin oppgave alvorlig. Punkt 1. I historie- og samfunnsfag må det sluttes med å fremstille vår egen historie som så selvkritisk, utnytting og utbyttingssyndromet, at barn med innvandrerbakgrunn feilaktig tror at alt vi har oppnådd skyldes det vi har stjålet fra andre. Punkt 2. Det må mye klarere undervises i at den norske velferdsstaten er blitt til som et resultat av en langsiktig prosess som blant annet krever at en nasjonsfølelse i noen grad må erstatte familie- og klanfølelse, og at æresbegrepet således har fått et annet innhold enn i klansamfunnet. Jeg stiller spørsmål, hva lærer læreren, og hva lærer de bort? Jeg vet ikke, men det er noen som ikke har gjort jobben sin.